Hva heter du? Aurora. Hvorfor søkte du Litgrid? I første omgang fordi jeg ville egentlig bare se om jeg fikk være med. Virker jo veldig spennende. Jeg har vært borte noe som før. Hvilke forventninger har du til Litgrid? Jeg vet ikke. Altså, jeg vet liksom ikke hva som er, men jeg håper egentlig først og fremst å bli sikrere i skrivingen, og i det å kunne vise det til andre. Har du noen ambisjoner med skrivingen din? Vil jo gjerne skrive, da, men det er jo litt bedre sagt enn gjort. Så. Har du en yndlingsbok? Ja, to. Rubicon av Anja Mykle. Og ja, av Susanne Brøgger. Hva heter du? Marit. Hvorfor søkte du Litgrid? Fordi jeg liker å skrive, og håper på å bli bedre. Er det noen forventninger du har til Litgrid? At det skal bli artig, og at det skal le inn mer, bli flinkere. Har du noen ambisjoner med skrivingen din? Ja, håper å skrive i fremtiden i hvert fall, litt lenger. Har du en yndlingsbok? Mange. Jeg har lest mye, så det er vanskelig å velge, men Stig Larsson-trilogien. Og så har jeg lest ut halve Beatles på turen hit, så den har vært glad i. Hva heter du? Jostein Avdem Flettland. Hvorfor søkte du Litgrid? Fordi jeg har lyst til å bli flinkere å skrive og søke en plass der jeg kan bli inspirert, ikke bare for oppgaver som på skolen. Hva slags forventninger har du til Litgrid? Jeg håper å bli litt flinkere og bli litt mer inspirert. Har du noen ambisjoner med skrivingen din? Nei, ikke egentlig så veldig med skrivingen, men det er kjekt. Har du en yndlingsbok? 100 års ensomhet av Gabriel García Márquez. Hva heter du? Jeg heter Linda Marie Kjelkveig. Hvorfor søkte du deg til Litgrid? Fordi jeg liker å skrive, og tenkte det var en mulighet til å bli kjent med andre som liker å skrive også. Hvilke forventninger har du til Litgrid? Til å lære litt mer om skriving og utvikling kanskje litt. Hvilke ambisjoner har du med skrivingen din? Kanskje vært forfatter en dag, hvis jeg går den veien. Eller så er det bare for moro skyld. Har du en yndlingsbok? Da må det kanskje vært Dødsmåter av Odd Sirén. Hva heter du? Ingvild. Hvorfor søkte du Litgrid? Fordi jeg hadde lyst til å prøve et skrivekurs, så det hørtes veldig spennende ut. Hvilke forventninger har du til Litgrid? Jeg håper at jeg får masse ny inspirasjon og lærer meg nytt. Har du noen ambisjoner med skrivingen din? Jeg har veldig lyst til å gi ut en bok, men ikke å bli forfatter. Er det en yndlingsbok du vil trekke fram? Mulheim av Erlend Lo. Hva heter du? Jeg heter Kristine. Hvorfor søkte du deg til Litgrid? Det var egentlig bare fordi jeg tilfeldigvis så at det var noe som hette Litgrid på skrivebua, så da tenkte jeg at hvorfor ikke, jeg har ikke noe til å finne på sånn. Hvilke forventninger har du til Litgrid? Jeg aner ikke, sånn at jeg bare søkte egentlig litt halvveis på måfå, så jeg har egentlig ikke så mange forventninger. Jeg har ikke helt gjort meg opp med særlig mening ennå. Har du noen ambisjoner med skrivingen din? Jeg vil jo selvfølgelig bli best i verden, fordi jeg har kommet frem til det at det er jo på en måte ikke noe hvis jeg har noen mindre ambisjoner enn det. Har du en yndlingsbok? Jeg har flere yndlingsbøker jeg kan plukke igjen, men en jeg liker veldig godt er Rafael Kjære Timo til Elin Brodin, fordi jeg elsker språket hennes. Hva heter du? Bård Drange. Hvorfor søkte du Litgrid? Glad i å skrive, og Ingelin virker som en spennende lærer. Hvilke forventninger har du til Litgrid? Nei, at det blir kjekt at jeg kan bli litt flinkere til å skrive, og gjerne få litt inspirasjon, kanskje. Har du noen ambisjoner med skrivingen din? Kunne skrive historier som underhold, og folk kan bli glad i å lese, kanskje. Har du en yndlingsbok? Papillon. Hva heter du? Julie Elkjærtent. Hvorfor søkte du Litgrid? Fordi at det var en lærer som anbefalte meg da, som jeg hadde i fjor. Norsklæreren min fra i fjor. Hvilke forventninger har du til Litgrid? Jeg
har litt store forventninger. Jeg håper at jeg får noe ut av det, at jeg blir kjent med flere folk. Og, ja. Har du noen ambisjoner med skrivingen din? Ja, jeg har det. Det er noe jeg har veldig lyst til å drive på med fremgjennom. Kanskje, ikke bare som forfatter, men et eller annet jeg må i hvert fall få brukt det i jobb og brukt det fremover. Har du en yndlingsbok? Akkurat en yndlingsbok vet jeg ikke mer, men jeg har mange yndlingsforfattere. Og... Kan du nevne en av dem? Ja, Tracy Chevalier og Mo Heider. Takk. Hva heter du? Ingvild Husby. Hvorfor søkte du deg til Litkrit? Fordi jeg liker skriving. Jeg hadde lyst til å se om jeg kunne lære noe mer. Hvilke forventninger har du til Litkrit? Nei, egentlig bare at det skal være en god opplevelse. Hvilke ambisjoner har du med skrivingen din? Jeg vet ikke, det er litt tidlig å si da. Men det kan jo sikkert bli noe. Journalistikk kanskje. Har du en yndlingsbok? Nei, ikke. Som jeg kjemper akkurat. Hvilken bok leser du nå? Boktyven. Den er ganske bra. Hva heter du? Iri Telesvold. Hvorfor søkte du til Litkrit? Fordi jeg er veldig glad i å skrive og har lyst til å bli enda bedre. Hvilke forventninger har du til Litkrit? Å lære mer. Rett og slett om skriving generelt og få tips til hvordan kan du gjøre det bedre. Har du noen ambisjoner med skrivingen din? Ja, jeg har lyst til å bli forfatter. Har du en yndlingsbok? Nei, egentlig mange yndlingsbøker. Nei, en spesiell sånn, egentlig. Er det en du vil trekke frem da? Nei, jeg kommer ikke på noe akkurat nå, men mange er like godt.